Fino Vilde. Yeah.
Começa.
Unnskyld meg, men... Ja, jeg hadde ikke fått det. Hvorfor vil du film? Hva er det på en dag? Da var første omgang over. Da bytter vi bare side, og så er vi klar for andre omgang. Stopp. Nei, det er jo pølsa. Nei, du må stoppe. Du, hjelp! Neste semifinale er Hønseriet mot Framtida. Og det blir jo cirka 5 minutter. Hva er lang stå til? Ja, men bare tusen takk for en liten takk. Jeg må løpe på kake. Ja. Jeg har lyst på brinkley. Ja. Kjøp. Kjøp. Ja, da var to nummer. Marte er det. Mamma!
smaker. Ja, dette er da lederen som prater. Og da er det... Og det er da 2-0 til Titanium. Og kampen fortsetter videre. Det er bra! Da ble det da... Ja, da ble det da 3-0 til Titanium. Og kampen leder videre. Men da er det da 4-0. Her går det som de griner. Hvor er det nå? Å, faen, jeg skal ha pengelset opp. Det visste jeg jo.
skal stå og filme her, så må du gjøre det ordentlig, ikke sant? Da det 5 minutter igjen. Skal du stå og filme her? Skal du stå og filme? Ja. Ja, men da må dere gjøre det ordentlig. Ja. Ikke stå og filme mot publikum. Følg med her. Ja. Det er dere må følge med, ikke rundt dere her. Så må dere bevege kamera i forhold til hvor spillet foregår. Ja. Mot fremtiden. Ja. Og toppskåret på damesiden, det hun Frøken Engan som leder med 7 mål. Jeg spør han til han står der. Jeg spør til han står der. Jeg spør til det ligger en ball. Jeg vet ikke bare ball. Thank you.
Da var første semifinal over, og det var Titanium som vant 6-0. Og de er da i finalen som går cirka klokka 3. Da vi klar med andre semifinale for damer. Og da det hønseriet mot Framtida. Og vi går i gang ganske middelbart. Hønseriet til venstre og Framtida til høyre. Look at store around the corner, the boy said he wants some gin and juice.